Vi bruker igjen definisjonen av arbeid, og vi tar med oss vinkelen, for nå blir vinkelen absolutt betydningsfull her. Kraften er 100 newton, motsatt, eller en like stor absolutt verdi som G. Strekningen er 15 meter, og vinkelen vil jo nå være, i og med at hun går rett, altså mot oss her da, og kraften virker rett oppover, så betyr jo det at vinkelen er 90 grader mellom kraftretning og den retningen hun beveger kofferten. Kosinus 90 grader er 0, så det blir rett og slett sånn at arbeidet hun gjør på kofferten er 0. Selv om hun kanskje ikke føler det sånn, så er det det vi får ut fra definisjonen av arbeid her i fysikk.